det trutt. I snart 3 år har privathytteforsker Jonny Brenna hatt et helt spesielt oppdrag. Alt, hvem, hva, hvor, når, hvordan, hvorfor. Altså, hva det som skjer med elektroavfallet? Han viser oss et returmottak rett utenfor Oslo som ofte blir oppsøkt av tyver. Her det bare å forsyne seg. Så det sånn vi ser da, rundt omkring i Norges land, egentlig, at det gjerne sånn som det her, og da her kommer det aktører. Det vi kommer nå, det aktører som driver med dette her. De kommer til å snu nå og kjøre ut igjen, for dette er kjente folk. Elavfallet inneholder verdifulle metaller som stadig øker i verdi. Elektrokjedene har lovet strengere sikkerhetstiltak for å hindre tyverier, men fortsatt stjeler bander store mengder avfall som blir eksportert ulovlig. Og det en stor grad av svart økonomi i det. Og det kommer jo mennesker fra sentrale deler i Europa kun for å drive og stjæle det her, og drive styrt virksomhet, så det er profitt. Økokrim frykter at den ulovlige eksporten av elektronisk avfall vil øke. En av årsakene råvaremangel på grunn av Ukraina-krigen og pandemien. Trusselen knyttet til både håndtering av slik avfall og ulovlig eksport av avfall, den stor. Særlig knyttet til at miljøgifter kommer ut i naturen, både her hjemme og i utlandet. Er trusselen økende? Ja, vi vil si at den økende. Senest forrige uke tok Jonny Brenna tyver på fersk gjerning på dette returpunktet i Nittedal. Varehussjefen sier til NRK at de nå planer om å øke sikkerheten. Det Økokrim skriver i sin trusselvurdering er helt åpenbart noe å ta på alvor, og det er et signal til at det må begynne å sikre returpunktene mye, mye bedre. Thank you.